Velkommen til forum i dag. Nå har vi tent det tredje lys. Det begynner å nærme seg jul. Jeg vet ikke om vi skal snakke så veldig mye om det i dag, men vi har en spennende gjest med oss, og det er deg, Morten Selven. Velkommen. Takk for det. Ja, du har jo mange hatter. Du er bedriftsrådgiver, og du har vært flyger, vet du, på småfly i alle fall. Kanskje på stor ordning kan du få fortelle om. Du er partileder for Kristens Samlingsparti. Men så er du også fjellklatrer, eller i alle fall liker du å gå i fjellet. Og det skal vi snakke litt om. Men først vil jeg spørre deg, hvordan var din barndomsjul? Er du oppvokst på gård, eller hvordan er dette? Ja da, jeg er oppvokst på gård. Ja. Og jula var noe vi gledet oss veldig til. Ja. Da samlet hele familien seg, og vi sang julesanger, og vi fikk gaver, og vi spiste veldig, veldig god mat, trøndersk mat da. Tror du at barna gleder seg like mye til jul i dag? I hvert fall våre gjør det. Ja. Så hvis det her kommer... Dine barnebarn, må du si. Dine barnebarn også, ja. Ja. Og jeg må jo få lov til å si at på søndag nå så skal min Rogalandskone lage kumlemiddag. Og da stiller hele familien. Ja, så dere begynner med litt sånn før jul. Ja, sånn er det hos oss også. Og så har vi tent det tredje lyset her, så det er ikke lenge til. Du liker å gå i fjellet, sa jeg. Og du har jo tatt det liksom litt lengre enn oss som tenker på Hardangervidda. Du har gått opp på Kilimanjaro, ja, i Tanzania, og det er altså 6000 meter over havet. Det er vel kanskje Afrikas høyeste fjell, eller? Afrikas høyeste fjell er det nok. Ja. Fått Elbrus nå, som er Europas høyeste, det er litt høyere. Ja. Så det er 7000 meter. Og der har du gått opp? Ja, 6000 meter. 6000 meter, ja, 6000 meter, ja. Og der har du gått opp? Ja da, der gikk jeg opp og hadde til, eller kona hadde med meg da, må jeg si det, for huset kom med forslaget. Så du har en kona også som liker å gå sånne enorme turer foran seg? Ja, det vet jeg ikke, men akkurat det der, hun satt i styret i turmarskomiteen. Og så kom hun til meg og spurte om jeg kunne være med på Kilimanjaro. Jeg fikk 10 minutter, og så bestemte jeg. Men jeg brukte bare ett. Ja, men det tok ikke 10 minutter å komme av gårde. Nei, da tog det lang tid. Ja, hvor lang tid? Nei, altså vi gikk noen måneder, så for vi. Ja, så dere måtte forberede deg i stund? Ja, ja, vi gjorde jo det da, og det er jo bare en uke å komme opp på toppen av Kilimanjaro. Så dere brukte en uke på med turen da? Det er jo langt til Afrika også. Ja, vi brukte vel en 14 dager det sammen. 14 dager. Ja, og så var vi ned i Zanzibar da, vet du, og så på løver og tigrer og elefanter. Og så gikk opp gjennom. Er det vilddyr opp gjennom Kilimanjaro også? Ja, det er nok det, men vi så ikke noe. Dere så ikke noe. Var det tungt? Ja, det var ikke det verste jeg har vært med på Kilimanjaro. Det er jo et rett og lett fjell å gå opp på, men... Ja, hvordan mener du lett fjell å gå på? Det er jo snø der oppe. Jo, men det er rett og lett, kan man si, rent fysisk. Men problemet er jo det at når du begynner å komme over 3-4000 meter i hvert fall, så får du jo den tynne lufta. Og den er jo veldig tung for veldig mange. Akkurat. Vet du, jeg har sett Kilimanjaro fra Kenya. Ja. En klar dag. Jeg har ikke vært i Tanzania, men jeg har vært i Kenya. Og da så jeg at det var utrolig vakkert. Hvordan var det til å være der oppe? Åh, nydelig. Altså, nydelig, det er et av de nydeligste turene jeg har vært med på. Det var så flott der oppe, og utsikten var jo fenomenal. Så dere Afrika, djungel og alt? Kom på toppen der, så så vi rundt omkring, og vi hadde nesten lyst til å svære igjen der oppe. Men du lot deg ikke være med til å være på Kilimanjaro. Du har også gått noe som heter Aconcagua. Ja. Og det er altså i Sør-Amerika. Ja, nord i Argentina. I Argentina, ja. Ja. Og det er 1000 meter høyere enn Kilimanjaro. Ja, det er et helt annet fjell da. Ja, hvor liksom er det da? Nei, det er for det første jo ganske bratt, slik at det er jo veldig tungt å gå opp. Så det er ikke sånn hyggelig tur da? Det er ikke noe man velger for å ha det hyggelig, nei. Så da må man ha et mål for øye, og det er å komme på toppen. Og så bør man ha et veldig klart delmål, at når man ikke orker mer, så snur man. Så, ja, er det mange som snur? Ja, altså vi startet jo 16, og bare 5 som kom opp da. Og du var en av dem? Jeg var en av dem, og normalt er det vel 4 av 10 som kommer opp. Gratulerer.
Ja, jo jo. Men hvor lenge er det siden? Det er lenge siden. Nei, det er en snart 10 år siden. 10 år. Mm. Ja. Og da gikk du opp der. Var det også like vakker utsikt? Ja, men det var jo en ganske rå utsikt fra Aconcagua. Okay. Så man må jo like rå fjell da, for oss, og jeg gjør jo det. Ja. Og, så det var jo greit, men egentlig når det begynte å komme litt opp i høyden, vi hadde 30 kuldegrader og litt svært sånt, så var det jo andre ting som opptog tankene enn akkurat utsikten, jeg må si det altså. 30 kuldegrader, var det så kaldt på Kilimanjaro også? Nei, det var ikke så kaldt, men det ble jo på nærmest toppen på Aconcagua, så var det 30, og så blåste det i tillegg. Så det, de sa at det var det samme som 60 kuldegrader. Jeg har vært i 32 kuldegrader ja. En gang, da frøs knene mine, ja. Så jeg kunne nesten ikke bevege dem. Nei, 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 det... Og du gikk? Jo, men forskjell på å fryse og ikke fryse har med klær å gjøre. Ja. Så vi har jo spesialkledd. Jeg hadde nylonstrømpebukser. Jeg lærte at det var ikke det riktige. Da har ikke jeg kommet ned, tror jeg, om jeg hadde hatt nylonbukser på Aconcagua. Men dere var dere, hva var det du sa, 5 stykker så klart å komme opp? Av 16, ja. Av 16. Ja, og og gikk dere i flokk? Gikk dere samlet da? Ja, gikk samlet. Og alle var jo testet slik at fysisk så måtte det være en... minimumsskoform da. Så det var jo alle sammen. Og noen av de var jo relativt topp idrettsfolk. Men de kom ikke opp. Topp idrettsfolkene kom ikke opp. Så det har ikke bare med fysisk styrke, det har med konstitusjon å gjøre. Nei, med surstoff å gjøre. Med surstoff? Ja, og i og med at jeg har fløyet mye skolefly og sånt, jeg var jo skolesjef på trafikkflygerskole, så var nok, altså, det plaget ikke meg like mye som det plaget de andre da. Så du har øvd deg opp ved å være veldig høyt med småfly? Ja, uten å ha surstoff. Ja, men ikke dette et like stort problem? Du får full fart opp med fly, også i tynnere luftlag. Ja. Er det mange som svimmer av det? Nei, det gjør de jo ikke, men... nei, de gjør ikke det, men du vender til etter hvert der da. Du går ikke så høyt, men det hender jo at du går høyt. Ja. Så dette, det er egentlig en sånn der, hva de sier, de, høydetrening. Du har vært med på høydetrening hele ditt liv. Ja, han nok det også har jo gått i fjellet fra liten. Så fysisk styrke, øvelse på det, å takle underlag og fjellunderlag og sånn, og flyging sånn at du hadde dette med høyde. Det var tre forutsetninger som hjelpte deg til å nå. Ja, surstoff. Altså, jeg var ikke plaget av surstoff nesten helt annet. Men så ja, andre besvimte jo og måtte bæres ned noen, når det kom jo folk der, ikke sant, som de... ja, så noen helt på toppen, så lå det jo folk der, ikke sant, som burde ha snudd for lenge siden og var besvimt, så var det jo veldig dramatisk. Men hvordan kunne dere hjelpe deg da? Nei, vi kunne ikke hjelpe dem. Hva gjorde de da? De krøp ned igjen, eller døde da mange på sånne ture? Noen dør, ja, der oppe, men de har vel et litt spesielt helikopter, eller et eller annet sånt som vi hadde jo mer sånn spesialfolk da, som forsøkte å hjelpe å få dem litt i livet, og så støtte de det. Det er altså farlig? Ja, det er farlig hvis du ikke har det som er på plass som vi nå snakker om. Men hva er det som driver deg når du skal gå på? Jo, jeg har lyst til å gå på Hardangervidda, og jeg kunne godt tenke meg å gå på Galdhøpiggen. Der jeg egentlig planlagt ifra jeg var ganske liten og aldri fått til enda. Når jeg snakker med Selven her, så skjønner jeg at jeg enda kan gå på Galdhøpiggen. Ja. Men hva er det som driver deg til å ta sånn? Kilimanjaro var så vakkert ifra Kenya, at du kunne tenke deg å gå opp der bare for at det er så vakkert. Men hva er det som driver deg når du... Nei, det er jo nå mål, også er... Nå mål? Det er jo det ene, det andre er jo dette, at den trives jo veldig godt i fjellet med utsikt. Og det gjorde jo Jesus også. Ja. Hvis du leser i Bibelen, mange av hans største opplevelser var jo på fjellet. Og det har jo... Men de er ikke så høye. Jeg har vært der, men de er ikke så høye. På Hebron? Nei, ja. På Hebron og i Samaria. Ja. Det er høye fjell, men. Ja. Hvor lang tid tok det til å gå på dette her i Argentina, Aconcagua? Jeg skal lære meg et nytt navn. Tre uker opp og ned. Tre uker? Ja, så vi brukte tre ganger så lang tid som Kilimanjaro. På grunn av at surstoff, vi måtte gå saktere og alt sånt. Du måtte ta, altså du gikk et lite stykke, og så måtte du komme i skjep igjen. Ja. Ok, ja. Du har vært med på mye i ditt liv. Jeg sa at du hadde mange hatter, men du har også vært med på flykrasj. Ja. Hvordan overlevde du det?
Nei, altså vi var jo på vei og så skulle lande på Hamar for at jeg skulle gjøre om det, altså jeg skulle ta et sånt tillegg til trafikkflygereksamen på helikopter, og så skulle jeg begynne å fly til Nordsjøen på disse plattformene. Og så fikk vi da et, dette er jo på TV, men når været kommer kanskje mot kysten, så går det opp sånn, og så lander jeg på andre siden av fjellet. Men så er det noe som er fryktig sterkt. Det går bortover, og så ramler det ofte i Gudbrandsdalen eller over Mjøsa. Vi får det midt i hodet på en måte. Ja. Og vi kom ut for noe sånt som dette, og den gangen var jo ikke værvarslingen like god som den er i dag. I dag hadde de visst om det. De hadde visst om vindforholdene. Ja. Så ja. Vi ble faktisk slått i isen. Akkurat. Og vi har jo fire da, der, og to døde og to overlevde. Da. Og jeg ble jo kjørt da med ja, sykebil da, til Stensby sykehus, og så kom assisterende overlege, og så sjekket meg. Og så kom overlegen, og så sier overlegen, jeg lå jo som var død sikkert, så sier overlegen, hvordan går det med han? Nei, så sa assisterende overlegen, han her greier vi ikke å bringe det. Sånn. Så jeg pleier også å si at jeg er veldig glad for at leger tar feil. Ja. En gang og blant. Ja. For du var altså, Berger, var du kristen den gangen? Nei, ikke kristen. Men det var jo fullstendig smadret både her og alt dette var jo bare flott. Og etterpå har du altså gått både på Kilimanjaro og... Aha. Ja da, nei, så jeg ble jo frisk. Du ble frisk, ja. Etter hvert. Det dyrer frisk, ja. Hvor tid var du en kristen da? Nei, altså, jeg, det ble jeg jo mange år senere. Jeg var 33 år gammel da. Og så hadde jeg en forretningsvenn i Trondheim, som over lengre tid hadde forsøkt å få meg til å bli en kristen. Og, så han hadde vitnet for deg? Ja, han prøvde seg på mange måter, og jeg synes hele jeg var litt plagsom, for å være helt ærlig. For han, ja, han, men så hadde han fått høre at kona mi gjorde rogalending, at vi skulle kjøre da med barna våre og campingvogna våre ned til Rogaland. Og så skulle vi da kjøre forbi Hurdal, ja. Borte på Østlandet. Og der skulle Gideon, som delte ut testamenter da, til... Ja, du må forklare etterpå hva Gideon var, ja. For det står igjen først. Ja. Gideon, som da delte ut testamenter ja, til skoler og hoteller og litt hvert, de skulle ha sitt landsmøte der da. Og så sa han, der må du stoppe, sa han. Og så kommer du for hva et mannsmøte. Så kona og ungene fikk ikke være med på akkurat det møtet da. Men der, så jeg var der og hørte på. Og det var et greit møte, jeg likte meg godt der egentlig. Men det gjorde ikke meg til noen kristen det. Men det fikk meg til å gjøre en ting som er forferdelig viktig i kristens sammenheng. For det står at den som søker skal finne. Så jeg kom opp i campvogna, satte meg på ungene, sov, kona sov. Satte meg på stolen ved siden av bordet, og så sier jeg liksom sånn, slengt ut i lufta på en måte da, at ja, Jesus, hvis du eksisterer, så er det jo litt dårlig gjort av deg, og så liksom snakke til de 500-600 som var med på møte, og ikke til meg, så jeg. Og så skjedde noe da som, ja, at jeg fikk jo sjokk. Plutselig så ser jeg et kors. Rett foran meg, like tydelig som jeg ser deg nå, Anita. Over korset skjøt det flammer opp i taket på campingvogna, uten at det begynte å brenne, altså. Ja. Ja. Og så kom det ildskrift. Jeg er Jesus Kristus, følg meg. Kom rett foran meg. Ja, det var helt utrolig. Og så forsvant det. Ja. Ja. Var du kristen da? Nei. Så jeg driver jo som... bedriftsrådgiver og jobber mye med psykologi, så jeg lurte på hva som hadde skjedd i hodet på meg, ikke sant, som hadde fått til noe sånt som dette der. Men så gikk det jo, men det var jo helt utrolig menneskelig sett at det kunne skje. Sånn at jeg sa da til meg selv at kanskje det er en Gud. Og så etter hvert da, så var det til at jeg snakket til Gud enda litt mer, og fikk jo svar, vet du. Ja, på forskjellige måter, og til slutt så bestemte jeg meg til å bli en kristen. Fantastisk, og da var vel det egentlig det viktige. Det er vel viktigere å være en kristen og forkynne evangeliet enn å bestige fjelltopper. Ja da,
Så, så da begynte jeg jo i kirka da, ikke sant, å gå der, og så ble jeg nå valgt inn i misjonsselskapet som leder, og så ble jeg innsamlingsleder på en kristen videregående skole, og så gikk det jo hånd i hånd. Men nå går tida vår, skjønner du, så vi har nesten ikke tid igjen. Jeg må spørre en ting. Har du tenkt å bestige mot Everest også? Nei. Ikke sånn ut. Ikke bare jeg, i hvert fall. Og så er du jo også styremedlem i Norge i dag. Og hvorfor bør folk abonnere på Norge i dag på et halvt minutt? Ja, det er jo på grunn av at Norge i dag er jo den avisen som når ut med det som for meg er det viktigste budskapet. Og det er Johannes 3,16. At den som søker meg, ikke sant? Du går på den, for så høyt at Gud elsket verden at han gav sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men av evig liv. Vi skal få det norske folk med oss til evig liv. Og Norge i dag er en avis som går på dette, og som er Sandru. Og jeg vet jo hva slags folk som står bak der, i og med at jeg sitter i styret i 10 år. Og dette er folk som virkelig går for en slik sak, og som vi kan stole på. Og vi ønsker at du også skal kose deg med Forum i dag og med Norge i dag. Og vårt budskap er det som han så over korset. Jeg er Jesus Kristus. Følg meg. Ja. Det er det som vi ønsker å formidle også denne jula. For det var da han kom. Det var da han kom. Og han kommer altså igjen, til og med i campingvogn, når det er behov for det. Takk for at du så på Forum i dag, og nå får du spikerkornet. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til spikerkornet Forum i dag. I dag skal vi virkelig ta opp en stor hendelse som har vært i kristenheten. Og det er at det er overlevert et dokument til Israel fra 30 pastorer og kristenledere rett i Knesset, der Knessets vicepresident tok imot en deklarasjon fra Oslo, en ny deklarasjon fra Oslo som erstatter Osloavtalen av 1993. For den første Osloavtalen gav ikke fred. Men den nye deklarasjonen, den sier «Tilgi oss Israel». Og der skisseres alle de punktene opp, som betyr at vi som kristne, som ikke lever i Israel, vi ber Israel om tilgivelse. For vi har ikke tatt imot jødene. Liksom krybben, Jesus fikk en krybbe, for det var ikke plass i han i herberget. Sånn har jødene ikke blitt tatt imot i verden. I Norge så var de utestengt, og i andre vestlige land, i hele middelalderen. Og de ble jaget fra land til land, enda de skapte vår første finansbyer, de skapte vår første handel. De er faktisk de som har bidratt mest til vår begynnende velstand i middelalderen. Finanssentren i verden, Frankfurt og London, er grunnlagt av jøder. I stedet for å takke for det, så grunnla man myte om griske jøder som tok andres penger. Og en masse myter eksisterer om jøder. Det har vært karikaturtegninger i våre aviser helt til nylig, som har vist jøder som tar barns blod. Mediereportasjer har gått i den retningen at Israel i sine kriger er der bare for å utgyde barns blod. Det går inn i de gamle antisemittiske forestillingene om at jøder stjal kristne barns blod og brukte det i sin feiring. En masse antisemittisme har vært som har ført til jødeforfølgelser, og som førte til holocaust med 6 millioner jøder. En tredjedel av verdens jøder ble myrdet, og det skjedde i... Man brukte kirkens navn, og man brukte Guds navn, og man spilte på utsagn som kom fra kirkefedrene og fra Luther. Nå har vi gjort noe som lå på oss på hjertet lenge. Vi reiste til Israel og sa, tilgi oss for alle de løgner om jødene. Tilgi oss for alt det hat mot jødene.
tilgi oss for alle de forfølgelser av jødene. Og tilgi oss for alle de negative uttalelser om Israel som fortsatt behandles som en paria mellom nasjonene. Nå er Israel blitt jøden mellom nasjonene. Landet som gir oss alle fremskritt i vitenskap og medisin, som gir oss kikkehullteknologien som vi opereres ved hjelp av i stedet for den gamle slakterøksen, og vi har et eller annet, enten kreft eller noe annet, så går de inn. Det er laget til Israel. Israel som ga oss alt utstyret for mobiltelefonen, Facebook, internett. De er viktigste utviklingslandene for alt dette som de store firmaene som produserer det bruker. Det kommer ifra jødene. Israel som tar flertall av Nobelprisen i Stockholm det eneste år i medisin, og sammen med jøder fra Amerika, og matematikk og fysikk og vitenskapet som kommer verden til gode. Og Israel og jødene som til og med, hørte jeg, har gitt Magnus Carlsen, en læremester i sjakk, var det en som sa. Hvis det er tilfellet, så er det god grunn for det, for jødene har tatt halvparten av sjakk-VM. Sånn er det bare. De gir oss goder. Og det var det Gud bestemte de til. Når han velsignet i 1. Mosebok 12 og sa at gjennom deg, sa han til Israel, vil jeg velsigne alle jordens folkeslag. Men fordi de står så Gud så nær, og fordi menneskene synder og tilbøyelige til å hate Gud, så blir først jødene hatet, og så blir de kristne hatet og forfulgt. Når jødene er ute av de forskjellige landene i Midtøsten, så slår lynet ned og treffer de kristne, som redaktør Arthur Berg sa. 100 000 kristne ble forfulgt og drept hvert eneste år de siste årene, sier en av katolikkenes erkebiskoper. Så da rammer dette Guds hat i verden, ikke bare jødene, men også de kristne. Så vi sa, tilgi oss Israel. Og de tok imot oss der i Knesset, og visepresidenten sa at dere trenger ikke be om tilgivelse. Og en mann som representerer venstresiden i Israel sa at dere trenger ikke be om tilgivelse, for dere er alt tilgitt, dere kristne som elsker Israel og vil ha et positivt samarbeid med Israel og stå sammen med Israel, sånn at vi kan utvikle verden til beste for alle menneskene som bor i verden. Og så ikke tro på alle løgnene. Dere trenger ikke be om tilgivelse, og dere er allerede tilgitt. Så det var en veldig forsoning der, og det var et vidunderlig øyeblikk. Og så var det noen som spurte hvor mange, altså hele Israel visste om dette, de gikk ut til alle medier gjennom Jerusalem Post og de store hebraiske avisene, gjennom INN som er Israels svar på CNN, og som også har en million seere i Amerika. Så det var ingen som ikke visste hva som skjedde i nasjonen Israel, som er noe større, litt større enn Norge. Og så gikk det gjennom NTB til 200 aviser i Norge, og så gikk det gjennom fra NTB til Aftenposten, som er Norges største avis, et veldig flott oppslag. Og så kom det i den kristne pressen, så det var massevis av de største mediene i Norge som brakte dette videre til vårt folk, at det hadde vært en forsoningshandling og en tilgivelsesbønn på vegne av oss som er kristne. Og vi står selvsagt her som nordmenn og ber på vegne av vårt folk som sendte jødene til Auschwitz uten at noen reiste seg og forhindret det. Og det norske politiet hjalp til med å samle de inn. Vi var der på vegne av vårt folk, og vi sa, tilgi oss jøder, tilgi oss Israel. Og de sa, ja, vi er så glad for de at dere har kommet. Og Benjamin Netanyahu, landets statsminister, han ville komme siste kveld og møte de 30 pastorene og kirkelederne. Han hadde lovet en time. Men så kom dette med utenriksminister John Kerry og de forhandlingene som går intenst nå i veien. Så av hensyn til USA og utenriksminister John Kerry, så måtte Israels statsminister utsette det med oss til en annen gang. Men deklarasjonen gikk til hvert eneste medlem av Knesset og til statsministerens kontor. Og Israel tok imot den med glede. Og den sa at det er godt å kjenne at vi har venner i verden. Så nå arbeider vi videre på dette forsonings- og bønneprosjektet, for det er det, sånn at
Flere og flere pastorer i Norge blir med på det. Det er allerede 10.000-vis av menigheter med internasjonalt i Afrika og i Amerika og Kanada. Så vi går videre på dette. Så vil du lese mer om det spennende som nå skjer? At vekkelsesbevegelsen er størst i verden, reiser seg og sier tilgi oss Israel. Så les Norge i dag og bestill gratis et abonnement på 55 92 29 00. 5 uker gratis er ditt, for nå skjer det viktige ting. Gud velsigne deg.